questo nobile. Oi, nå skal vi til flyplassen med Felix. Nå skal vi intervjue med den rare... Ups, nå holder jeg på å krasje med en bil! Hei, Felix, stopp! Og så, nå intervjue med den rare Felixen. Det var alt han hadde å si. Så setter vi over på neste...